Stefan Bolls Månslov finner vi her, og den sier at utstrålingstettheten U er lik en konstant sigma ganger temperaturen opphøyd i fjæren. Og hvis vi nå vender blikket mot Planck-kurven som vi møtte i filmen om Wiens forskyvningslov, så ser vi her at dette er jo denne Planck-kurven, og så husker vi fra Wiens forskyvningslovsfilmen at vi hadde en sånn liten U, så var utstrålingstettheten per bølgelengde, for vi har bølgelengden langs x-aksen. Og hvis vi nå tar og summerer opp alt under denne grafen her, da får vi den store U-en, så den totale utstrålingstettheten. Og det er den som er lik da sigma t i fjæren. Og vi kan bruke denne på å finne ut mer informasjon om ulike stjerner. Og nå skal vi vise hvordan vi kan bruke Stefan Boltzmanns lov til å finne sols overflatetemperatur. Og da er utgangspunktet vårt at dette er jo formelen for Stefan Boltzmanns lov, U er lik sigma t i fjæren. Og så står det her at de fleste stjerner stråler tilnærmet som svarte gjenstander. Og vi har jo snakket om at en svart gjenstand, det er en gjenstand som ikke reflekterer noe stråling. All stråling denne gjenstanden mottar, det vil den absorbere. Så den strålingen som en svart gjenstand sender ut, det er rett og slett en stråling som representerer den temperaturen gjenstanden har. Og vi har forklart i filmen om Wiens forskyvningslov at svarte gjenstander, det tenker vi en god beskrivelse av stjerner, det sier at stjerner er tilnærmet like en svart gjenstand. Og da blir det sånn at hvis vi studerer strålingen fra en svart, eller fra en stjerne, så kan vi vite mer om overflatetemperaturen til stjerne. Og her står det da at solen utstråler effekten 3,85 ganger 10 i 26 watt, og solradioen er på 6,96 ganger 10 i 8 meter. Så skal vi da bruke denne her Stefan Boltzmanns lov til å finne solens overflatetemperatur. Og da skal jeg bare kjapt vise hvordan man kan gå frem. Først så er det jo sånn at denne utstrålingstettheten, den er lik effekt delt på areal. Og her har vi bare omskrevet den. Sånn at hvis vi har at U er lik P over A, så blir det samme som sier at P er lik U over A. Og A, det er jo denne her overflatarealen til solen. Så det er jo bare rett og slett 4 pi r i A. Og så tar vi da denne U-en her, den erstatter vi med sigma t i fjerde. Så dere ser her at vi hadde først U-A, så ble det U ganger 4 pi r i A. Og så tar vi erstatter U-en med sigma t i fjerde her. Så da har vi at effekt lik sigma t i fjerde ganger 4 pi r i A. Og så tar vi og beholder t i fjerde på ene siden, så flytter vi alt det andre over. Og siden det kun er ett ledd på hver side nå, så er det sånn at når vi flytter ting over, så kan vi flytte det under belastningen. Så da vil det stå her at t i fjerde er p over 4 sigma pi r i a. Så det vil være at å ta fjerde roten på dette uttrykket. Og da får vi 5,78 ganger 10 i tredje kelvin.